Jeg har spilt poker i kanskje et halvt år nå, og synes det er dritgøy. Jeg heter Charlotte Torstvedt og jobber som DJ og er student. Jeg er et konkurransemenneske, i hvert fall når det kommer til poker, da kan jeg bli veldig engasjert. For eksempel når jeg får en veldig bra pocket aces eller et eller annet, så bare yes! Yes! Woohoo! Så må jeg prøve å unngå, og det gjør jeg når jeg sitter her hjemme. Skal du finne pokerantrekk til Slovenia? Jeg vet min eneste svakhet er dette pokerfjeset som jeg virkelig må jobbe med. Altså. Jeg tenker kanskje noe med en ganske sånn dyp utringning for å liksom trekke oppmerksomhet vekk fra det dårlige pokerfjeset mitt. Det kommer sikkert til å være veldig nervøs, men det er derfor det er så spennende! All in.